Takk, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kommunal- og distriktsministeren. Kommunene er i perioder avhengig av å kunne bruke bemanningsbyrå og innleie i perioder for å kunne gi alle gode tjenester. KS har vært svært kritisk til regjeringens forslag om innstramminger på arbeidslivsområdet. De peker blant annet på det behovet man kan ha under en flyktningkrise der situasjonen er uoversiktlig knyttet til behandlingsbehov. Er statsråden bekymret for hvordan forslaget vil gå ut over kommunesektoren, og hvorfor har ikke regjeringen lyttet til kommunesektoren? Statsråd Gjelsvik. Takker for spørsmålet. Og I Hurdalsplattformen så har Senterpartiet og Arbeiderpartiet vært tydelige på at vi vil styrke arbeidstakerne sine rettigheter. Blant annet så sa vi at vi vil sette i gang et lovarbeid for å avgrense bemanningsbransjen, både når det gjelder omfang og rolle. Dette har regjeringen fulgt opp med lovforslag som nå er til behandling i Stortinget. Et arbeidsliv preget av trygge, faste arbeidsforhold gagner både arbeidstakerne, bedriftene og samfunnet som helhet. Det gjelder også for kommunene. Så vil jeg understreke at det er arbeids- og inkluderingsministeren som har ansvaret for arbeidsmiljøloven, og dermed også det konstitusjonelle ansvaret for det området her. Så det vil derfor ikke være riktig av meg å gå inn i de konkrete detaljene i det lovforslaget som er lagt fram, og som er nå til behandling i arbeids- og sosialkomiteen. Spørsmålsstilleren framhever at KS var kritisk til lovforslaget når saken var på høring. Sånn kan det ofte være at det kommer ulike innspill i en høringsrunde. I vårt demokrati har alle mulighet til å gi innspill og høringer i forbindelse med forslaget fra regjeringen. Så skal regjeringen deretter gjøre noen helhetlige vurderinger, sånn som vi selvsagt også har gjort i den saken her. Jeg har for øvrig også tillit til at kommunene vil håndtere og følge opp det regelverk som til enhver tid er gjeldende på området. Regjeringen arbeider for at kommunene skal ha tilstrekkelig kapasitet og kompetanse til å løse de oppgavene de har ansvar for. Kommunene har etter gjeldende regelverk stor handlefrihet til å samarbeide interkommunalt. Det kan også være med på å sikre nødvendig bemanning. Mitt departement har satt i gang et arbeid med en veileder om interkommunalt samarbeid som skal være med på å synliggjøre hva handlingsrom kommunene har for slik type samarbeid. Lønseth. Takk, president, og takk for svaret. For Høyre så er det også helt grunnleggende at hele faste stillinger skal være hovedregelen i norsk arbeidsliv. Men når kommunesektoren er så tydelig på at man også i midlertidige perioder har et så stort behov for f.eks. bemanningsbyrå og innleie, så er det egentlig litt overraskende at regjeringen ikke tar det mer på alvor. Det er selvfølgelig riktig at denne statsråden ikke har ansvar for arbeidsmiljøloven, men statsråden har ansvaret for tilstanden i kommunesektoren. Jeg har tillit til at kommunene selvfølgelig ikke kommer til å begynne å bryte lover som Stortinget vedtar, men det vil jo gjøre det vanskeligere for kommunene å levere gode tjenester, skal vi tro det kommunene sier selv. Så hvilke avbøtende tiltak er det regjeringen vil komme med når de også tar og får gjennom et sånt forslag mot kommunenes vilje? Statsråd Gjelsvik. Ja, en skal huske på det at kommunene i sin virksomhet er veldig opptatt av å kunne ha gode og trygge arbeidsvilkår knyttet til sine ansatte. Det er også den klare hovedregelen innenfor offentlig virksomhet. Og det er jo også viktig for at når en har egne ansatte, så bygger en kompetanse, en sikrer trygge og gode arbeidsforhold, men også bidrar en til en mer effektiv drift. Altså det å i en kommune å mangle ansatte som en har behov for til den ordinære driften, og enten måtte basere seg på at de ansatte som er i driften i dag må kanskje jobbe mye overtid og ekstra, eller at en skal leie inn, det vil ofte både bidra til mer ustabilitet overfor de brukerne det gjelder, og i tillegg også kunne øke kostnadene for kommunene. Så derfor å ha et fokus på hvordan en kan legge til rette for god tilgang på arbeidskraft i kommunene er særdeles viktig. Lønseth. Tusen takk igjen for svaret. Jeg er helt enig i at det primært skal være faste ansatte i kommunene, som primært også jobber med å følge opp faste arbeidsoppgaver. Men hvis vi hører på det KS selv for eksempel skriver i sitt
svar til regjeringen, så tar de jo opp det her problemet de har med å dekke et midlertidig behov, for eksempel under pandemier, naturkatastrofer og flyktningkriser, hvor det vil være et uoversiktlig bemanningsbehov, og også for varigheten. Jeg kan være enig i det statsråden tar opp, men man må også møte virkeligheten, og også løfte seg opp ifra det som skrivebordet, hvor man da har skrevet regler som fine, men som kanskje ikke passer helt med det behovet som kommunesektoren har. Da mitt egentlig spørsmål hvorfor statsråden vil si at han da vet bedre enn kommunene hvilket behov de har. Statsråd Gjelsvik. Ja, nå det viktig å huske på det at den innenfor, igjen så vil jeg bare presisere at arbeidsmiljøloven det arbeids- og inkluderingsministeren som sitter med ansvar for, men arbeidsmiljøloven og med de endringer som foreslått, har altså betydelig rom for fleksibilitet i forhold til at den for første selvsagt kan bruke vikarer når det behov for det, men også i forhold til bruk av overtid eller gjennomsnittsberegning av arbeidstid, bruk av deltid og så videre. Sånn at det på mange områder den gir fleksibilitet. Hvis det skulle oppstå helt ekstraordinære situasjoner knyttet til enten pandemi eller flyktningstrøm eller annet, så har jo også regjeringen vist at det mulig å komme med ekstraordinære tiltak knyttet til situasjonsbestemte hendelser. Men det generelle regler som legger opp til stor grad av midlertidighet uklokt, både for den enkelte ansatte som det gjelder, og for de som tjenestene til for, og for den kommunale virksomheten.